det jeg regnet med, ja. Det var bare godværståket her. Så jeg at jeg har gått gjennom masse tåke, sånn... Før jeg kom opp på hit, da, så lå tåkelaget plutselig under meg. Så jeg tåke lå sveva opp i fjellet her. Det litt kaldt her akkurat nå, altså. Maks 10 grader. Det skulle bli 20 i dag. Det litt kaldere oppe i høyden. Nå skal jeg opp på toppen, på hånden, og så skal jeg ned en litt annen vei. Ned mot myra, eller jærhevn, eller området der. Jeg gikk der en gang for litt over 5 år siden. 6 år siden er det kanskje. Udokumentert, for det var før jeg fikk med kamera, så... Før jeg hadde begynt som YouTuber. Det har vært en veldig fin turfilm da, for etter Mørkedalsvatten etterpå da. Først på... Ja, først var jeg vel på Høgheimen, og så gikk traktorveien opp Skjellbergveien og innover der da. Nå var jeg jo litt annen vei da. Det ble litt lik rute da. Men da gikk jeg ned i myra her, altså... Så ned mot Rokstongen og ned masse myr her. Jeg prøver å holde meg unna myr, men holde meg unna trafikk også. I dag da. Så skal jeg gå... Snike meg rundt i skyggen av folkelivets myldrende stier. Neida. Men jeg skal snike på litt langs veikanten, for å se sånn. Ikke akkurat veikanten, altså litt sånn alternative veier. Sånn på sykkeltur også, når jeg er Gudbrandsdalen, så 95% av turen jeg der, så klarte jeg å finne sideveier sånn da. Det var bare ett stykke, sånn litt før 8, der 6-7 kilometer. Det var helt håpløst å finne. Nei, men det gikk like mye oppover som nedover der, altså på fjellveien oppover mot fjellet der. Skulle du tro at det skulle gå nedover da, nedover bakken ved Gudbrandsdalen, men det var veldig mye sånn skrått oppover mot fjellet, og så var jeg veldig plutselig bratt nedover og sånn da. Det er litt tryggere da, tog lengre tid, så jeg... Ja, nå har det syklet mye lengre enn det som ville vært vanlig. Og slik blir det i dag også da. Ja da, hvor jeg kom ned da, den gangen. Jeg gikk ned mot, det kanskje ikke var samme, nei det var ikke samme turen. Det var en tur jeg tog litt senere da, da gikk jeg vel det samme veien som i dag da, Åsen og... Gamle veien innover der, og så langs veien, Kanstrøm. Før myra opp bakken der, altså, så tok jeg opp det venstre, og så skogsveier, og det er ikke helt jeg har sti der. Jeg ser det så levende formen nå når jeg prater om det, selv om det er over 6 år siden, så blir det så. Ja, det er sånn når du kommer tilbake til et sted også, så virker det som det har ikke gått noe tid. Alt er relativt. Ja da. Fant noen veier sånn opp bak Jærhavn der, og noen veier har gått der før da. Jeg er jo litt kjent i området på Jærhavn, jeg var jo ofte på besøk der, veldig flott der altså. Så der litt neden der så har du The River skogen som jeg kalte det. Den gangen, slutten av 80-tallet, når jeg begynte å høre veldig mye på Bruce Springsteen og The River. Det var The River-skogen. Det var ikke et stykke bak der, så vi får se da. Alle dere som er kjent i området vil jeg kjenne dere igjen. Jeg kommer jo til å prate litt i kamera og fortelle hvor jeg har vært da, men nå har ikke jeg alle stedsnavnene i hodet da. Det kan hende jeg kanskje kan finne på kartet mens underveis da, så jeg kan fortelle hvor det går da. Ja, det var litt kaldt da, så jeg tror jeg skal få litt varme i kroppen med å trekke opp mot fjellet. Og drukke kaffe og spise litt nøtter og brødskiver her nå. Kaffen begynte å bli litt kald da, men
Det er litt energi inn likevel, da. Ja, ja, jeg får bare kjøre på. Det blir en veldig lang tur, altså. Mørkedalen, ja, så... Gå langs Mørkedalsvannet, sånn... Det er ikke noe god rute der. Det er ikke så lett å gå der, egentlig. Men jeg tror jeg skal prøve på det likevel, for jeg har lyst til å gå ned til Finnvik der, da, og så... Ja, jeg tenkte på om jeg skulle kanskje bare gå opp Mondalen der og langs Fjellsettervatnet og sånn. På det punktet så, det er nok tid til det, men på det punktet så kommer det sikkert til å bli for sliten, så det er mulig jeg tar bare veien til Årsund og Kvisvika igjen. Da blir det uansett lang tur, det blir jo lengre enn en vanlig tur rundt Årsund, så tror jeg skal være snakk om langt over 3 mil. 3,5 mil kanskje, kan det fort bli det her, altså. Gått 9 kilometer allerede, så. Ja, det blir den lengste gåturen, fjellturen, så langt i år, da. Det kan hende godt, den er kommet opp i 40-50 000 skritt, vi får se. Jeg håper at det har gått ned i hvert fall 1 kilo til i morgen, da. Det er trim og naturopplevelse, det her, da, og filmlaging. De tre, da. I ett.
Det blir nok til venstre, ja, mot Rokstoga. Ved veis ende. Både her og der. Nesten. Jeg ser en gjengrodd vei oppover der. Da. Tror jeg har gått den før, så vi... Jeg går heller der enn å gå tilbake. Altså. Vi får prøve. Veien går oppover mot fjellet igjen. Eller kanskje bare over haugen her da. Jeg har ikke helt planen å gå opp for den, men hvis det er bare over haugen her, så... Og ned i Rokstunga, så er det vel greit å følge denne. Haugene på heter Svarthammeren. Det er litt høyere opp enn jeg trodde dette var, altså. Det er bare å gå nedover, så kommer jeg til grønne, vakre enger, så langt øyet kan se. Jeg får halve slakt ned mot høyre, da. Det er et stykke ned nå, altså. Ja, ja, det er bare en vei å gå, det er jo nedover. Det er nesten uttørket av alle bekker og elver nå. Høy skogbrandfare på tide. Det kommer litt regn. Helst om natta da. Det blir litt fare nå. Strømprisene må gå opp kanskje. Nei, det er... uttørket etter en alle tiders mai, men det kunne gjerne vært litt mer regn da. Ja, ja. Skal tørre å gå her, da? Det er ikke så sleipt her. Jeg tror det her kameraet har laget litt skranglelyd her, så det er vel bedre å filme når det står stille, tenker jeg. Det er jo litt eventyrlig og fint det her, da. Jeg er egentlig litt sliten, men det er så fint her at jeg glemmer det. Du får energi fra skjønnheten i naturen, og roen og freden. Det er herlig. En hel dag altså, i dag nå, fra tidlig morgen, det blir sikkert kveld før jeg kommer hjem igjen. Forhåpentligvis før midnatt da, ja det må vi klare. Vi får ta en 2-3 timers pause på Gapahuken da. Lade opp mye der, men det var litt kaldt der da. Så vi får se da. Ta noen små pauser etter hvert, men nå må jeg finne et veien først da. Så kommer jeg opp på Mørkedalsvatnet så. Vi får ta en times pause der, omtrent det. Det holder. Ja, ja, jeg får gå ned over elva her.
Og godt å ta en rast på trestokken her. Veldig fint sted på vei opp mot Mørkedalsvatnet. Jeg husker jeg kom ned her for ja, mer enn 30 år siden, 35 år siden, midten på 80-tallet en gang. Så det er et veldig kjært barndomsminne. 85, 86, 87, et eller annet der. Så jeg husker ikke hvem gikk sammen med egentlig den gangen, men det var første gangen jeg gikk denne veien da. Aller første gang var kanskje opp Mørkedalen da, og ned igjen. Med mindre det var samme tur at vi gikk langs vannkanten og hit ned igjen da. Jeg er ikke helt sikker. I så fall så var det mai 86. Ja da, veldig fint barndomsminne det altså. Jeg kom ned fra Valfjellskammen og ned hit da for en halv måned siden jeg filmet Trolske skoger 3. Jeg var så glad for å komme hit da. Kjente meg med en gang da. Og så gikk over tømmerstokken. Sikkert det samme som sto her den gangen for ca. 35 år siden. Det er veldig fint her, altså. Det er veldig mange fine plasser i Strømsnes. Uendelig glad i bygda mi. Det er fint å vandre fritt omkring nå, da. Vakre mai. Siste dag i mai i dag nå, 31. mai. Sommeren har begynt. Det blir masse turer ute i skog og mark. Dette er jo en lang vandring, det er jo skogtur, fjelltur, en kombinasjon da. Ja da. Jeg tenkte å lage senere en gang en film som heter Tilbake til barndommens forunderlige, magiske verden eller et eller annet. Da tenkte jeg å dra til det stedet her og prate litt om barndomsminnet og en del andre plasser. Litt om gode gamle tider og hvordan det så ut da, forskjellige plasser, men her så er det ganske uforandret da. Og det er godt å se altså. Det er sånn som jeg husker fra min relativt lykkelige barndom. Det er i hvert fall, den er full mest av gode minner da, og når det kom ned her da, på den plassen her den gangen, det er et av de gode minnene. Et av høydepunktene. Og det er fortsatt da. Føler jeg den samme undringen og gleden i dag som den gangen egentlig. Ja, ja, jeg får traske videre. Jeg har vel en drøy kilometer igjen da, tenker jeg. Det er ikke så mye mer enn det. Opp til Mørkedalsvatnet, og så tar jeg en pause der, og så tenkte jeg skal gå ned på andre siden da. Ned Mørkedalen, og så tar jeg veien ned, tenker jeg. Ok. Thank you.
Hører du gjøken? Den på et annet sted i sted. Hører ekko fra nå. Så fint det er nå. Nesten blikkstille. I hvert fall 20 grader nå, altså. Sola så er alltid så mye. Sola så høyt på himmelen nå. Ja. Sitt med sola i ryggen, altså. Jeg vet jo ikke om kamera er på nå. Jo, det var det. Trykk noen fingeren din så veldig mye for å slå på knappen. Da. Det fine Olympus-kameraet mitt. Tatt på meg vild i parken liksom, for å feire. Og 22 kilometer. Det er ikke det samme som å gå langs veien, for dette her er jo litt røffert terreng, med veldig variert terreng. Siste bit av kaffe nå. Snart 30 000 skritt, og så sier jeg det er kanskje ca. 3 kilometer ned til veien. Og så fra Finnvik da, så er det vel nesten 9 kilometer hjem til meg da. I hvert fall hvis jeg går om ordene. Jeg spør om jeg orker å gå en kilometer ekstra. Men det er finere der, altså. Så det er så lenge lyst, vet du. Jeg regner med å være tilbake kanskje 9 eller sånn. Nå er klokka 7, vet du, for at det ble mindre følsomt med klokka. Jeg tror det er 10:05 eller noe. Det er så vanskelig å se. Se så nydelig det er utover det flotte vannet. Mørkedalen som ikke er så mørk lenger. Steg moralen veldig mye før jeg kom hit. Da. Jeg har lyst til å sitte bort på det berget der. Da. Bort bare... Sett og vise kanskje finest der. Fineste utsikter, men nei, det er jo like fint her da. Tatt med en frihet og satt med på banken her nå, men jeg tror nå det at det er greit liksom, så lenge man forlater plassen sånn som man fann den. Eller enda bedre da. Hvis man finner rusk og rask, så tar man og rydder det opp etter andre også. Det blir ikke mistenkt selv. De på hytta her er kanskje ikke så ofte her, men det er vel greit, liksom sånn alminnelig ferdsel og folk som fotturister og fjellfolk og fiskere og sånne lov. Så lenge de oppfører seg som folk. Så lenge edruelig normal oppførsel. Så lenge de ikke går med parrykk, sier. Neida, spratter en liten fisk og... Ja. Med parrykk, ja. Det betyr vel å gå på et eller annet sterkt, men det er ikke sterkere enn snus, da. Løsnusen din tar det bare når du kan kvile med, for ikke så ring den ut og gomma inn litt for fort, da, når den er ute og trasker i lyngen. Men porsjonen, den det som er bra med porsjonen, det minner, ja, den er ganske sterk, da, men det minner nikotin enn de saftige, kraftige klubbene i balla. Da kan jo lett være en og en halv time eller sånn, hvis det var enda lenger, hvis man slapper av. Der sitter jeg lett inn i 3 timer, sånn, da. Sitter på 3-4 timer, kan jeg gjøre helt til neste måltid, liksom. Helt til lenge etter jeg har gått opp for nikotin, og det er jo å spare penger på, og så er jeg bare helse litt, da. Skal jeg slutte med skiten, vet du, men noe man må kose med. Det er litt mindre drugs, rock'n'roll, eller vin, piker og sang. Så farlig det. Sang er noe stort sett greit, da. Rock'n'roll, ja, tåler litt det, da. Bare ikke...
Jeg kan ikke synge for hardt, det kan være hardt for hjertet. Man synger litt rolig, jeg liker best rolig musikk, men det kan ligge rock'n'roll hvis det litt sånn flott melodiøst. Alt er hver sin tid, og alt med måte. Så fint å se seg fuglene her. Sånn frekk liten fugl som trippet rundt der og var ikke redd med. Kanskje en sov meg, og så kom det en fløgen i. Sette seg like ved da. Så fløy den. Sånn som man kastet flatstein over vannet. Vippet over vannet. Den andre kom etter, den sov bort på lille halve øya. De satt seg at med hverandre, så jeg regnet med at de var slektninger eller kjent hverandre. Fuglelivet. Fugler er høytstående dyr. Bokstavlig talt, men på alle måter. Å høre gjøken da, den har jeg hørt mye. Fint er det så vindstille, altså. Nei, nå er sommer, altså. Jeg føler jeg har fått mye ut av sommeren allerede, selv om jeg ikke har begynt, ja, men den har nå begynt litt sånn ubestemmelig tid i... Jeg føler at vinteren var telt ut i april, og så... Når våren kom, da, så var jeg mest både sommer og vår samtidig. I hvert fall mer sommerfølelse, sånn... Etter 17. mai og sånn, når det begynte å virkelig bli grønt og fint, og nå står det jo helt full blomst og så varmt. Og det er mildt varmt utover uka, og det er rundt 20. Og det blir ikke så mye vind, eller hva? Jeg synes det har vært veldig mye vind i år. Neste uke så ligger det på... Der er fuglen tilbake igjen, ja. Litt på 3 sekundmeter, det er litt mer normalt da. 2-3 sekundmeter, det er greit, liksom... Hvertfall hvis det blir opp mot 25 grader og sånn, så er det greit at det er litt vind da, sånn avkjølende bris, liksom. 2-3 sekundmeter, det plager ikke kamera heller. Ja, ja. Jeg har følt at jeg har hatt litt sommer allerede. 3 måneder til, i hvert fall. Å, jeg skal få meg ut av sommeren. Jeg skal på sykkeltur til Oslo også, da, om 3 uker, tenker jeg, hvis været er bra, da. Så drar jeg da, så satser jeg på, jeg tar det såpass mye ro at jeg bruker 5 dager, tror jeg. Fremme på fredag, og så blir jeg til søndag eller mandag. Over helga. Jeg har ikke råd til å bli det lenger, for at det blir fort sånn... Når sykkelen er satt fra, så er jeg alene der, så går pengene fort også, uansett hva man gjør egentlig. Det blir fort en heisetur, og det er egentlig et trimtur, da. Så, ja, ja. Det er stor forskjell på å gå ut på pubber og greier i midt i gryta av det som å danse med mannen med Jonne. Men å sitte og nyte et flaske vin eller to på Ekeberg og nyte en utsikt sånn. Maks 2 da. Det er ganske ufarlig. Folk som ferdes der er ganske harmonisk altså. Så vi får se da. Det er kanskje mer flaske, vet du, for at du er sliten, i hvert fall den dagen jeg kommer frem. Det kommer sikkert et sykkel. Ja, vi får se hvor langt det kommer da. Den kan bli fra Mjøsbroa omkring der, eller Gjøvik eller noe sånt. Det blir jo sliten nok da, at den vil ta ganske tidlig kveld da. Sitte og slappe av og koste noen timer, og så ta litt tidlig kveld, sånn at den kan nyte dagen etterpå, altså. Men et par hele dager der holder, altså, for man kan jo drive og trimme og sånn der, og ta noen push-ups, en joggetur, en gåtur i Østmarka eller et eller annet, men det er fort gjort at det går penger. Og etter en sånn lang sykkeltur så skal jeg unn med litt junk, altså, litt kebab og sånn. Ja, ja, ja. Man kan det, men hvis det er ikke nok av det å sykle 56 mil, eller hva det enn var det. Skal jeg spise noe sånt, så skal jeg også trimme samme dag, da. Gå en lang tur i Østmarka, kanskje Nordmarka, eller Lillemarka, eller hva det heter. Ja, Østmarka, det er det som frister mest, tenkte jeg. Masse fin turterrang der, da. Nei, nå har jeg snakket med bort nok. Ja, det blir jo lang da. Filmen her har jeg sikkert pratet over 10 minutter nå, så har jeg gjort det noen ganger til den her også.
kommer kanskje opp i 3 kvarter da, men det stor film, det lang tur, jeg vet ikke hva den skal hette engang. Lang vandring i flott natur. Vandringen, en annen film så heter det. Den lange vandringen. Lang vandring i flott natur, tror jeg, i variert terreng. Ja, ja, nei, det får holde for nå, så tror jeg vi skal begynne hjemme snart, altså. Det blir jo noen flere bilder, og jeg er sikker på at jeg har tatt godt over 200 bilder. Det var så fint da jeg kom ned fra fjellet her, altså. På setra her, det var så trollsk skog. Jeg skulle nesten hatt med trollsk skog i 4, men det jo fortsatt mai, og det skal filmes i juni. Kunne nesten dra tilbake dit, men jeg vet ikke helt om det blir til at jeg drar oppi der. Vi får se da. Jeg tenkte mer som spyskjen av Ikramsetra og kanskje på Ikramsfjellet og Grunnsjøen, ja, og Herrestaden og ja, det holder vel for en film. Det kan hende at det blir en ute i juli og etter sykkelturen, så så finner jeg, ja, han har vært på mange plasser med Trollskogen, og så kanskje jeg vender tilbake der for den femte filmen eventuelt da. Vi får se. Det har kommet masse filmer, jeg er sikker på at jeg har lagt 20 filmer nå, av forskjellige slag, mest naturfilmer da, i mai, så vi får se utover juni da, det blir jo like mye trimming sikkert, så man må begynne å sykle litt da, tror jeg, for at man må trene litt på det man skal være god på, skal vi til å si. Det hjelper veldig mye å gå mye i natur og oppover bakke, opp mot fjell og sånn da. Sånn at det ikke kommer som et sjokk da, for jeg gjorde det siste sykkeltur da, var jeg så sur og stiv i beina, så etter jeg syklet til Åndalsnes, så hadde jeg ikke noe med det, så jeg drev å sykle omkring veldig sent, og det er et campingplass, men det var stengt overalt da, så det var ikke mye. Jeg har akkurat satt opp teltet, så kom det en gjeng tyskere oppover lia der, og lagt det som tysk cruise-skip der da, så det ble kanskje en halvtime søvn eller noe sånt, eller jeg vet ikke om jeg sover nå. Så jeg tror jeg skal ta sykle avgåret litt tidligere, eller det var klokka 2 den gangen da, 2 år siden. Det var helt slutten av juli. Nå tenkte jeg skulle ta 21. juni kanskje, hvis det er bra vær da. Det blir mye lysere og mer utfordring å ligge i telt da. Ja. Nei, jeg får sykle litt, jeg vet ikke om jeg skal på noen sykkeltur i hele tatt på forhånd, og det kunne vært kanskje greit å overnatte et telt, i hvert fall en natt da, sånn for å prøve det ut da. Men jeg sykler litt da, men helgen før jeg drar, så tror jeg jeg kommer til å ta en veldig mye rom en rusletur og sånn, for at det skal være opplagt altså. Men det er greit å ha syklet litt, sånn noen sånn halvlange turer, sånn at det ikke blir sjokk da, for at det er så surt liksom. Det var så jævlig tungt å sykle oppover mot Dombås da. Jeg kom jo ikke lenger inn til Bjørli, for at jeg var så slitne beina. Det var så sent for å komme av gårde. Når jeg kom til Otta da, så måtte jeg ta helgepause der da, 2 døgn der, for at jeg var så slitne i beina, skuldre. Så skal jeg pakke litt lettere. Ja, nok om det. Det blir jo turfilm det også da. Om 3 vekker kanskje, og så blir det sikkert noen filmer før det også. Det blir jo Trollske skoger 4 da. Hva mer det får vi se på. Ja, nå har jeg pratet 15 minutter i hvert fall. Ja, jeg får ta noen bilder på turen hjem, og så legge til litt musikk igjen. Jeg tror jeg tar bare og går ned det boligfeltet her ved Finnvik, og så hyttefeltet, men så går jeg veien hjem, og så jeg orker ikke opp og gå opp i Mondalen, eller hva det heter, og opp til Fjellsetterfatt, og sånn, det blir for mye, altså. Det begynner å bli hardt å gå oppover bakken nå, altså, jeg har jo gått over 2 mil, altså. Og så er jeg kanskje 12 kilometer igjen, så det blir jo godt over 3 mil, da. Ja. Jeg har holdt på slik hver dag, da. Jeg har blitt tynn og trasig, om ikke oppstand av si. Bare tynn og trasig. Nei, jeg vet ikke, nei. Det ene er et slit her, altså. Plutselig så tar jeg av.
vaknet opp ting som et spektakel, og er fornøyd med speilbildet. Endelig får han så smile i speilet igjen. Savnet det, vet du? Nei, morgenstund har gull i munn. Ja, sover godt, så er det greit, ja. Dæven, det er godt ut i nattturen også. Nei, men nå har jeg pratet for mye. Ord. Ødelegger magien og skjønnheten og roen. Nei, det hjelper litt at jeg fikk vaske ham litt og tatt på meg tørre klær og drikke litt kaffe og en snuskjeft og greier og har det godt, altså. Jeg savner litt av båla, men det går jo ikke. Det får bli etter en regnperiode, selv om jeg har det rett ved vann, sånn. Så kan det være noen gnister igjen, liksom. Det kan fyke en gnist fra steinura opp i gras, og det kan bli kjempebrann bare på grunn av det. Så det er helt... Det er litt etter skjønnet, det er kanskje ikke helt totalt forbudt. Sommerhalvåret, bare man bruker skjønn, men klart etter en sånn tørr periode nå, så er det forbudt overalt, tror jeg, altså. Og det er kanskje like greit, altså, at man bare dropper noe. Man har litt regn først. Det er en charm, altså, uansett hvilken årstid da. Å sitte ved bålet, liksom. Spesielt på våren og sommeren, sånn, så griller. Ja, det er en del av store charmen, altså. Ja, ja. Nok om det. Du får nytt sommeren, den har nylig begynt. Og blir den like fin som mai, da. Og ja, alltid litt varmere, da. Fortsetter likens fremme nå, så er det så der livet herlig, altså. Glem korona, glem stress, glem alle problemer. Det er noe vi lever. Ja, jeg får si det sånn. Snakkes i neste film. Ha det bra. Det er mest synd å fære herifra nå, altså. Jeg sitter her 1,5 time nå. Det er egentlig ikke nok. Men jeg får noe fære hit igjen, da. 3 ganger har jeg vært her i mai nå, det er ikke verst. Det skal nå bli noen flere turer hit, ja. Når det er sånn fint vær som det er utrolig fin plass. Det er litt bemodig å bare fære, men jeg har 12 kilometer å gå, så det er vel... På tide å ta fatt på ham, mens jeg har... krefter og noenlunde våken. Åh, se så fint det. Anbefales, altså. En tur opp hit. Ja, ja. Vi får gå hjem. Ha det bra.